Det er fredag. Det er ikke så verst ut på nå. Bli med til sjøs. Nå skal jo vi til Hanke. Vi skal til Hanke, vi skal til Atle og Hege. Ja. For vi har fått lov å låne en Brigg 330. Så vi skal ha med til Bergen for å få testet den. Nå er vi i Hankesund. Der er Hanke. Der oppe er Bloksbjerg, som var i kongefamiliens eie. Da er vi ved dagens mål. Vi er hos Atle på Hanke Marina. Hei, Atle. Hei, hei. Takk for God morgen. sist. God morgen. God morgen, god morgen. Ja, veldig trivelig. Forrige gang hadde vi det supergøy. I'm a little too into you. Got my head over my shoes, but I like it, I like it. Vi skal jo til Bergen og tilbake. Det er jo ingenting for deg. Som når du stikker på tur i en Brigg, så drar du til Kirkenes. Kortturen vår, det. På 5 dager. Hva skal vi nå i forbindelse med en slags overlevering på denne? Ja, jeg kjører litt den standard overleveringen jeg har på nye båter. Det blir en bedre start med båten med en god gjennomgang teoretisk og visning av båten. Og så er det noen lovpålagte krav, da, som bruksanvisninger på norsk, samsvarserklæringer på norsk. I tillegg så har vi alt fra møkere på denne her, da. Det er møkere i 10 hester. Så er det loggbøker. Ja. Det er viktig når du skal service hvert år. Så må den være garantiregistrert, ellers så får du ikke serve den. Vanlige nøkler med dødmannssnor. Ja. Og her er pumpen. Dette er fotpumpe. Du kan ha subpumpe som vi anbefaler som er enkelt med et manometer på. Eller så har vi de elektriske batteridrevne som er det beste å ha med seg på store båt med store kammer. Ja. Du har også lansert noe helt nytt nå. Den stiller du inn hvilket trykk du skal ha. Så synkroniserer den med alle de som er i båten og holder trykket. Men jeg har skrevet ned alle de tilbakemeldingene jeg har fått fra kundene mine. Det er de 2 tingene: luft og smøre inn tuben, da varelegger. Og glassfiberen skal poleres hvert år. Uansett hvit, sort, grå, rød. Kan vi gå ut og se på herredømmet? Ja. Der ligger skipet. Ja, der ligger Tender 2. Ja. Hva er det som er viktigst nå, Atle, at vi er klar over? Viktigste som jeg er klar over, det er egentlig litt sånn, bare sånn oppstartsprosedyrer, sjåking. Det er en EFI-motor, så du sjåker jo ikke så mye lenger. At det er fuel på tanken, at det ikke er noe vann i båten, redningsvest. Ja. Dødmann. Ta ned motoren. Ja. Da er det en rød spak du drar til deg. Jep. Hakk opp og ned. Piper alltid litt i oppstarten for å vise at varsel, både det lyset her og her piper. Ja. Da vet du varsellampene. Aktover. Og fremover. Alle ribber er utstyrt med luftventiler til å fylle opp på. Ja. Det er lokk du tar av. Så kobler du da denne pumpen inntil, og så pumper du. Alle brigger er utstyrt med 4 løfteøyer. Ja. For det er mange som har kraner eller på marina. Da mangler jeg bare én ting. Og det er redningsvest, så den skal jeg gå og hente nå. Supert, og jomfruturen er i gang nesten. Jeg elsker å selge båt til barn, for de er mer ydmyke, for det er deres første båt. Barn sin første båt, det er noe de husker hele livet. Ja. Jeg tillater meg å si at jeg føler meg som et barn nå, Dette er jo så gøy! Der ligger T1. Nå er Briggen oppe på Isidalen bak på T1. Det har blåst opp. Vi skal dra videre. Jeg skal bare gå og si ha det og takk. Så drar vi til sjøs. Dette er virkelig seilernes dag. Det er regattaer overalt. Det kan være utgangspunkt Moss eller Son for den sakens skyld. Og så har vi veldig god vind i seilene her nede. Så har vi også et lag der ute. Det ser ut som en annen klasse. Virkelig. Seiling er gøy, motorbåt er gøy, og det er ikke noe forskjell på menneskene, er min holdning. Alle lever drømmen.
Selv har jeg gjort en liten justering her på aksiomen. Raymarinen har nå kart der. Så har den det flotte AR 200 kamera forover som gir masse informasjon. Og så har vi Lily der. Så har jeg lagt opp veipunktene, så nå ser vi om 3 sekunder, så skal vi skifte kurs. Og det gjør vi nå. Så dette fungerer veldig fint. Og jeg må innrømme det, at jeg gleder meg som en liten unge til å kjøre den ribben. Det er så mange år siden jeg har sittet i en liten båt, og nå skal vi til Kosti, og der er det jo så fint. Så mange steder å utforske med ribb, og ikke minst veldig klart og fint vann. Og det er jo halve moroa. Ja, det er det. Blir du med meg på ribbtripp? Klart jeg gjør det. Kan du blåse vekk skyene? De forsvinner snart. Ja. Vi nærmer oss regattaen, og da er det om å gjøre å ha tunga rett i munnen og passe på, for her har vi jo vikeplikt for alle sammen. Det er noen som er på vei utover, som kan se ut til å gå i samme hastighet som oss. Det ser ut som de har vendepunktet, rundingsbøya her et eller annet sted, så hadde jeg visst det tidligere, så hadde jeg sikkert gått mer ut mot struten. Men nå er det bare om å gjøre å passe på og ikke være i veien. Der kommer det en som vi kanskje skal være litt oppmerksom på. Ganske på linje, de der røde bøyene, så det må være der. Det er nok vennebøyene der. Det er lenge siden vi har gått så nærme søster. Dette er Søndre Søster. Det er Nordre Søster. Det er rimelig god oversikt her nå. Vi ser akterover, fremover, kartet og ut. Hvor det er bevegelse. Lily er stadig og sjekker. Det er jo første gangen vi fester den båten på den isedaven. Og hun er litt bekymret for at det er for mye bevegelse. Det hun ikke vet foreløpig er at vi skal gå av ganske mange grader for å treffe koster etter hvert. Det vil si det blir mer sidebølger, og det er ikke noe gøy. Rapport? Rapport, ja. Hva skal jeg si? Jeg kan melde om overskrift. Ja. Du sier at den beveger seg, men beveger den seg mye? Nei, men når det kommer en stor bølge, så graver den seg opp, så løfter den seg og går litt opp mot båten vår, og så ned. Det må vi finne ut av. Det er ikke sånn at den står og slår sånn. Den er ikke veldig, veldig stødig. Men når det kommer en monsterbølge her i Kosterøsund. Vi rapporterer om en liten stund igjen. Her er Vettnet. Nå er vi på vei inn i Kostersundet. Og som alltid, bedre vær på Koster enn innenlangs land. Det er mye snakk om disse algene i år. De er visst allerede på gang, og her inne ser det ut som det brenner i vannet. Der ble det vel fortøyd på Koster, Nordkoster denne gangen, i Sundet, mellom nord og syd. Fikk en veldig hyggelig nabo også, Fjellheim. Nå er det tid for oppstarten av det som er en test. Ja, vi har fått en litt sånn ekstra kjølebag. Ja, denne fant vi hos Maritim. Ja, kanskje vi skal kalle det kasse? Det kan vi gjøre. Ja. Kjølekasse, den heter Ocean Comfort Galley. Var på kampanje da vi så den. Den har et par snedige ting. Punkt 1, det er ikke så uvanlig, men at du også kan er jo kjekt. Begge veier, ja. Ja. Du kan styre, enten er det kjøl og det kulde, eller det kjøl og det kulde, sånn at du kan fryse biffen din og ha 2 kalde øl, eller fryse isbiter og ha mange grans, eller hva det er. Jeg er usikker på om begge kan være det samme. Det må vi prøve å finne ut av. Det kommer vi til å rapportere tilbake om. Men vi trenger flere 12 volts stikk, så det skal vi montere. Vi setter den i der.
Der. Det lyser. Der lyser det. Det er et godt tegn. Og det lyser der, ja. Som alltid. Det følger med bruksanvisning. Ja. Men jeg pleier jo ikke å lese den. Der. Minus 18, da er det frys, ikke sant? Da er det isbiter. Det er det det er på fryseren hjemme. Jeg gir tapt. Vi må ty til bruksanvisningen. Display kontrollpanel. Når du stiller inn temperaturen for venstre zone, Ja, det så har trykker jeg du på gjort. Z-knappen for å bytte til den andre zonen. Ok. Happy? Veldig happy. Gleder meg til å teste. Gleder meg til alt, egentlig. Jeg har jo kjøpt sånne til å lage isbitglass med. Kult. Prøve de da. Nå kan vi åpne sånn icebar hvis dette fungerer. Den må være helt full for at glassene skal få bunn. Da kastet du nedi. Ja, det var jo for smalt, så der nå får jo ikke det glasset bunn. Neste gang så kan det hende at det er lurt å ha den gule oppi der, og så bare hente en flaske. Nå får det bunn. Nå får alle bunn, eller? Hvor lang tid tar det da? Ja, det er en del av testen, det. Ok. Hvis den er klar til fotballkampen i kveld, Norge spiller mot Frankrike klokka 21, da får den bestått. Ja, det er ikke klart før i morgen. Runar er på redningsvesten for sikkerhets skyld. Og det har jeg også. Nå er vi et halvt døgn senere. Minus 18 der. 04 der. Glass. Så nå skal jeg bare kjapt ta ut de, og så får vi se hva som skjer. Se! Sånn ble det. Jeg er helt imponert. Det er en hardtarbeidende fryseboks og en hardtarbeidende bartender. Ocean Comfort Galley. Ja da. Da blir det sånn. Vi har jo testhelg. Siste helg før langturen, så skal ting testes ut. Nå skal vi forlate denne fine båtplassen her på Koster, og så skal vi dra ut til det de kaller Kosterhamn, som er en ankringsplass. Og så skal vi ligge litt på Svai. Vi skal hjem i dag, men vi skal få testa, for jeg har ikke brukt ankeret siden i fjor. Og jeg tror jeg kommer til å få meg en overraskelse nå. En overraskelse mange sikkert har opplevd. Det fikk jeg. Disse har vært lagret her gjennom vinteren, så har det vært fuktig, og så har de ikke vært helt rene, og da blir de skrekkelig. Ja, ikke sant? Men dette er ikke mugg. Lili var redd for at det var mugg, men det er det ikke. Dette her er... Det ser ut som cellulose. Og jeg husker at hele båten var fylt av det i vinter. Så det var ikke så ille. Dette er lett å vaske vekk, og det vil ikke sette noe spor. Det var bra. Men det ser jo ikke bra ut. Absolutt ikke. Heldigvis ikke mugg. Og dette er så bra trekk at de blir helt strøkne igjen. Men det ser jo ikke sånn ut nå. Men du skal få se. Der ligger Theen på anker på Svai utenfor Vetnet på Koster. En god følelse. HCO-manetene. Akkurat nå når jeg skulle filme, så kommer det ikke noen. Men det har vært helt vanvittig mange. Jo, se her. Nå har vi ligget på Svai. Vi ligger på Svai.
På Kosterøra har jeg sett noen bilder av båten og greier. Det lå veldig fint, vi har sittet veldig godt, men det blåser, og det blåser i alle retninger. Det er sånn urolig vind, så vi vrir oss hele tiden. Nå skulle vi uansett reise nå. Vi har vært og tatt av det tøvet som vi festet i kjettingen, sånn at ikke det var vinsjen som fortøyde båten, men kryssvoltene. Så skal vi ringe hverandre, og så skal jeg gi litt gass fremover, sånn at vi kjører til ankeret i stedet for å trekke båten til ankeret. Da går jeg mot den, og så sier jeg til deg, og da begynner du å trekke. Ja. Da kan du begynne, tenker jeg. Føler du at du trekker båten nå, eller føler du at han får hjelp av motoren? Han får nok helt motoren, ja. Ja, er kjettingen bakover nå, eller? Nei. Litt på skrå sånn. Oi da. Så da skal jeg gå akterover, da. Ja, nå er vi på vei opp. Ja. Den er på plass. Oi da, så flott. Og sikring. Jeg må bare gi litt gass for å få snudd 180. Det gikk jo helt smertefritt. Ja. Yeah! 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 Og det er en veldig fin ting at vi får vite at ankeralarmen fungerer, for den glemte jeg å skru av. Så nå er vi altså... Nå har vi drevet av fra der vi var, og da får vi ship floats off. Så stopper vi den. Det er en knallfin app. Sånn. Da er vi på gang. Vi er på gang. Jeg har jo stoppet deg, kamerat. Stopp. Stopp. Helt gull. Se på alle manetene. Det er helt Texas. Der inne ser vi algene, morilden. Jeg har filosofert litt rundt om det har en sammenheng, alle manetene og morilden. Skikkelig morildår i Sverige vårt. Morilden har kommet til Norge også. Nå er vi på vei inn løperen mot Fredrikstad, Tjekkøy. Skal vi se hvem det er da? Lasteskipet Lora Land. Det er med 10,2 knop. Det er ikke hver dag vi møter smurfene til sjøs.